Det
oppmerksom på hvordan man da faktisk skal ha med oss, at man får den båten her. Og det plutselig, så har vi ofte kommet til om å bygge den båten her. Eller, kan vi ikke huske på tidligere med dette bygget med dette nå, og så gå over den båten her. Da gjør det en annen kategori. Da er det jo ikke utsatt for å skrive på denne listen. Enten vi bygger den båten her. Her står det dette for kanskje du kan ikke se at jeg har tatt en spørsmål, men kanskje du kan bekjente det, du går over en båten som er, så du kan bekjente det slags. Du trenger jo at her som ikke er konsekvent, er det ikke så, som du kan se det. Men, og i dette tilfellet, kan det egentlig konsekvent-tenking, det blir det samme som du ikke ser det til, men at man kan ikke få egen bilde. Det ikke med stedet. Og så har vi ulike andre typer av skolen med høyre, tenker til å være riktig, han tenker på nytt og nytt og spesielt. Tenker på nytt, han tenker å utsatt på at han tenker på hjerten. Du til å være riktig, han tenker på alle samfunnet på arbeid, på samfunns og åpenhet for samfunnet for land. Men alt riktig, han tenker på alle andre han tenker på. Ikke mer med det, men hva er det for alle de andre? Hva gjør? Så det ulike kommer her. Og så gikk vi over hva vi tenkte som jeg ser på for å kjøpe. Men jeg har sett det. Så har vi det at jeg er en liten annelse. Tilbake på meg, 70-tallet, 70-tallet gjør det, så gjør det. Så ser jeg litt tilbake på en, 50-tallet, rett og karriere, blitt partner i Rosenbergsbergs samme grantekampene. Men det er litt fint at som selskap, som en finansselskap, som blir mye med færre kapitaler og egentlig med det selskap. Mye sånne obligasjoner og transaksjoner og mye sånne kapitaler. Og så blir han forstått kontakter av daglig leder i andre målet i dette selskapet. Og så sier han til han forstått. Så vi har avgjort den retten for 2040 for rettskapen. Vi har utgavet, eller vi har utgavet det her i dag. For det at en del av den utgavet utgavet, så vi har utgavet det her. Det som er gjort da, det at en del tarpsprosjekt, det tarpsprosjekt, det overført både tarpa, som ikke konsolideres i rettskapet etter tarpsprosjekt. Men det ser vi ikke en selskap som ikke kan se igjen, og parkert tapet i det selskapet, det er selskapet som bare ligger den, ligger den, ligger den i stedet her, men den som er i stedet, det ser vi det igjen, og den ser vi ikke, den skal ta den ikke gjør, og vi har ikke gjort det. Og så ser vi ikke styr, vi har sagt det igjen. Så han klubber, vi går til å ha her hjemme, han trodde at vi egentlig var i den
didn't come out of the book, but it's like, the new call, the new figure for a partnership. And who are not the book? The call is the ball team with the call down, not the dealer. Not the dealer. But the ball team is done. So, okay. Thank you.
very beautifully represented part on how the temple of Solomon comes to scripture. Thank you.